Let's go. I dag er det solete. Det har ingenting med videoen å gjøre, men det er solete og det er fantastisk deilig. I dag så tenkte jeg å gjøre en video jeg lenge har tenkt på å gjøre. Da mener jeg lenge, det er sånn et år eller noe sånt. Jeg tenkte sånn etterligne mine egne gamle videoer. Den første videoen jeg lastet opp på YouTube via blogg, det var 25. februar 2011. Ja, da starter jeg. Og da visste vi jo nesten ikke hva blogg var. Vi bare skrev litt innlegg og gjorde noe mest mulig ut av det. Eller minst mulig ut av det, holdt jeg på å si. Og da visste vi nesten ikke hva blogg var. Vi bare skrev noe innlegg og gjorde noe mest mulig ut av det. Eller minst mulig ut av det, holdt jeg på å si. Første step er colored primer. Hvordan må du si? Sovnet. Første step er colored primer. Hvordan ser sånn ut? Hallo, sånn. Nå har jeg tenkt til å vise dere mitt innkjøp i dag. Av klær og smykker og sånt. Hallo, alle sammen. Nå så tenkte jeg å vise dere mitt innkjøp fra i dag. Av klær og smykker og sånt. Ser du my eyes? Skikkelig trøtt etter dagen. Ser du my eyes? Skikkelig trøtt etter dagen. Dette video, det er Elfomtale. Som alle andre som hadde Elfomtale, for siden det var sånn veldig populært da, eller noe. Elfomtale om to ting jeg har fått i julegave. Ja! Nei, nå tenkte jeg Elfomtale, fordi noen av dere spørte om det. Jeg har bare to ting, men jeg skal få noe senere. Så først skal vi gå på øyenskygge. Der har jeg den her, Elf Brightening Eye Color i Silver Lining. Sånn ser fargen ut, ganske bra pigmentasjon. Men det er et kanskje produkt. For alle øyenskyggene, nå kan vi gå over til blush. Sånn, bra pigmentasjon, og den er et ja-produkt for meg. Det var alt jeg hadde fra Elf. Ha det bra! Så har vi nyheter, der jeg og Katrine igjen skulle prøve på noe litt humoristisk. Hei, velkommen til en ekstra nyhetssending på Kattkaro 1! Jeg heter Karoline og skal tale for Birgitte Van Fjordland, for hun og ektemannen ble drept i Fjordland for få dager siden. Ja, men Birgitte! Nå må du gi deg! Det er jo bare kattemor som er på gang! Har du ikke mustasjen min? Jeg synes jeg er veldig lyd! Hei og velkommen til ekstra nyhetssending på Kattekaro 1! Jeg er Karoline og skal ta over for Birgitte Van Fjordland, for hun og ektemannen døde på Fjordland i dag. Jeg må nok ta meg litt i mustasjen min. Jeg synes jeg hører lyd! Så har vi en hot mama the ballen-videoen jeg lagde. Sånn, ser rett inn i kamera-videoen da, sånn skikkelig stirre, og så bare akkurat som jeg hadde pugget et manus. Hei, nå skal jeg for første gang ha en omtale av et skjønnhetsprodukt på video. Hei, nå skal jeg for første gang ha en omtale av et skjønnhetsprodukt på video. Så har vi Elf-pakke. Den videoen er den kleineste jeg noen gang har sett i hele mitt liv av meg selv. Jeg brukte ikke sminke til vanlig, men den videoen så bare klasjede jeg på alt jeg fant i sminkemappa virker og sånn. Så var det sånn, jeg skulle liksom gjerne stemme en sånn lys og pen da, fordi alle har jo sånn lys og pen stemme, ikke sant? Hei alle sammen, nå har jeg fått pakken fra Elf, og jeg tenkte å vise hva jeg har fått derfra. Hun har en gang før, men da hadde jeg ikke på med noen sminke, og i tillegg så snakket jeg litt bredere, eller bredere. Så har vi innkjøpsvideo fra Kuben, virkelig. Det er vist nok den kjente videoen av meg, jeg vet ikke hvorfor. Det er ikke noe jeg akkurat er så stolt av. Så har jeg akkurat valgt på løsneiler, fordi jeg hadde kjøpt det. Og da står jeg liksom og bare, ja, se på neilene mine, folkens. Hei, nå tenkte jeg å vise dere mitt innkjøp fra Kuben, og jeg har kjøpt et par ting. Og jeg er veldig fornøyd med alt sammen så langt. Så kan vi begynne med løsneiler, jeg vet ikke om dere ser det, men jeg har fått på det da. Og ja, jeg synes det er veldig fint da. Pop-off color makeup look. Der tror jeg virkelig jeg er proff. Ja, jeg klinte bare på masse forskjellige farger, rett og slett. Lukken er veldig fin. Passer hvis du bare skal chille på strandene. Hola! Så det var det videoen her. Jeg håper virkelig det er liten. Hvis dere gjorde det, så husk å gi noen tommel opp, folkens. Da blir jeg mektig glad. Fyller magen min og greier. Nå kommer en traktor utenfor. Hello, der er jeg. Så hvis dere har noen flere videoforslag, eller vil se flere av de videoene her,
kommentere når dere vet hva dere skal gjøre. Snakkes vi neste dag en gang. Ha det bra!